Hör jag kata lindene, her under krossen hon, salen gerst gled. Her under krossen hon, salen gerst gled. Og det frøy meg å høre, tog jeg at jeg vet og har brukt det i føreske King James, at når man sitter og komma i, så kan man åra tenke på andre måten. Man pjør seg si, her under krossen hon, gerst salen gled. Nei, her under krossen hon, komma, salen gerst gled. Tog jeg vi brukte det her i føreske King James, tog jeg at jeg suttet det i enske King James, at hon tåsar på andre måten. Tingen omgående årei, eller sjaldan årei som en spurningur, men det årei stedfestande. While we were yet sinners, Christ died for us. Medan vi enn var syndarar, komma, Kristus døye for jokkon. Sånn 5:16. Om einhver meir veri i Kristi, komma, han en nudger skapningur. Og jeg vet at du kanskje større, du kanskje, hva det for nekka? Ja, hvis man kan, men da sier jeg bare, kan man synja her under krossen og salen gerst gled? Ja, så kan man også si, om einhver meir veri i Kristi, han en nudger skapningur. Med av den var syndarar, Kristus døy for jokkon. Sannelig, hesen vær og rettviser meavur. Sannelig, komma. Ikke sannelig vær hesen og rettviser meavur, nei, humbuk. Sannelig, komma. Hesen vær og rettviser meavur. Så du, at her romerske hermeavur, han stod her og øtaist. Han hørte og sa hvordan Jesus gav opp andan. Han gav opp andan, han røpte ut, feir ut under hendur, gjev opp andan moin. Han visste at nu døy han. Han visste det, og han sier, og han sa hvordan han døy. Øttalest. Og alt det der. Takk og lov. Og hva andre skulle du si? Ja. Såles tås enska King James, såles tås føreska. Og Johannes 8, 8 trusch, over en Abraham vær, komma, At det sagt ikke nekrar Bibel enn King James og føresko. Ikke en Abraham vær i humbuk og skrepa. Det Jesus sier her til Jehova. Han sier at han Jehova. Så kan du ikke bare, ja, men vi sier Arne Abraham vær i. Ja, hvis du sier det kjøtt. Men hvis du sier det som en særstekan setning, så sier du avur en Abraham, ikke Arne, avur en Abraham vær, komma, så hoksa du om at det her hever en særstekan tøtning. Så hoksa du meg om det. Og det akkurat meningen. Du skal hoksa om Guds ord, du skal ikke bare flikva for å byta. Du skal eta det og gøyma det, og doa det, og læra det, og elska det. Og så vi så fra mettene. Bare fram han har, just well, boops.